sommerbluesen snart her i Kvernebyen, og vi er først ut. Vi heter Kvernebyen Rooftop Orchestra, og er et band som består av folk som har enten tilknytning til Kvernebyen eller Obos kulturutvalget på en eller annen måte. En lykkelig blanding av profesjonelle og amatører som har det til felles at vi elsker musikken, digger oss selv og anser oss selv for å være Oslos mest velkledde orkester. Vi starter med en låt som jeg har komponert selv. Den har jeg kort og godt kalt A Mirror of Water by the House of Fire Down the Hill from the Blacksmith and the Church with Heaven as Roof. Og er en liten hyllest til området her. Så vær så god! Thank you.
til Jernbanens musikkorpsdelegasjon ute på perrong 18 der. Vi skal få lov til å fortsette med et stykke av bandets grunnlegger og evige inspirasjonskilde Per Andersen. Han er ikke med og spiller i dag, selv om han har vært med tidligere, men vi får lov til å spille låten hans likevel. Det er, første stykket er en låt som han har kalt Sumartid, ja, ja. Og til å hjelpe oss med å fremføre den, så har vi vår faste, fantastiske operasangerinne, Hildegunn Kuscherong. En stor applaus! Thank you.
pig and the cottony's high. Oh, your daddy's rich and your ma is good looking. So hush, little baby, don't you cry. Sak her, hvor bildet egentlig en karavane som kommer langveis fra gjennom ørkene, nærmere og nærmere tilhøreren som av en eller annen grunn står midt ute i Gobiørkenen og forsvinner I det fjerne, og siden har ingen sett dem. Desept Dessert. Thank you.
liten battle I starten her mellom vår eminente trekkspiller Håvard Svensrud og Per Gunnar Gustuen på gitar. Vi skal få lov til å fortsette I litt latinamerikansk stil, stykke av Astor Piazzolla. Kjent for mange, tror jeg, såkalt Tango Nuovo, altså en litt senere tango fra 70-tallet, litt mer avansert og spenstig enn mye av det man hadde hørt før. Og den jeg sikter til selvfølgelig Liber Tango, I et arrangement av Håvard Svensrud. Thank you.
Norge. Live tango. Vi hørte som solister på trekkspill. Håvard Svensrud. På trombone, Jan Inge Melsetter. Og på bass, Erik Strandberg. Vi skal fortsette med en helt ny låt som jeg har skrevet inn nå, som jeg brukte de siste prøvene på å jobbe inn. Det en liten blanding av et stilistisk forsøk på å blande skalaer og tonarter på tvers av landegrenser, kulturer og musikalske uttrykk, uten noen annen baktenke enn å skape fred på jord. Og det et stykke som jeg har kalt for Kandaharingtone fra det gamle Kvernerhuset. Her kommer det. Thank you.
som solist på horn, Lasse Helseth. Thank you.
som kjenner oss vet at vi liker å eksperimentere med ulike stilarter og gjerne blande dem sammen i en og samme låt. Men etter å ha hatt på over 3 år så begynte vi etter hvert å slippe opp for musikkstiler vi ikke hadde vært innom. Så vi måtte prøve å legge hodene sammen for å finne ut noe. Vi kom faktisk til at noe vi ikke har gjort jo musikalsjangeren. Altså en vaskekte musikallåt i et arr. Og da tenkte vi at vi gjør et arr på en av de mest kjente, nemlig fra Showboat, musikk av Jerome Kern. Can't Help Loving That Man. Og med det, også som solist, Hildegunn Kusjerå. Why I should love that man. Must be something that the angels don't plan. Veldig moro å spille for dere. Hvert år, det 4. året på rad dette her. Og det gjør vi
så traditionellt som vi klarer. Det jo en bluesfestival, så vi avslutter ikke opp med en av de mest kjente som opprinnelig skrevet på 30-tallet en gang, men i hvert fall for min generasjon, og antageligvis den før også gjort virkelig kjent av herrene John Belushi og Dan Aykroyd i filmen The Blues Brothers. Ja! Her kommer altså Sweet Home Chicago med alternativ norsk titel Kvernerbyen gjeng kjær igjen. Og trommesett Kristoffer Karlsen. Og bassist
fantastisk festival. Vi drar masse flotte navn på plakaten, så kos dere. Takk for oss.